Hei alle sammen, nå har jeg kommet til en ny video på den kanalen, og i dag skal vi unboxe to spinnere. Ja, en LED-lys og en feature-spinner som er rosa. LED-lysen er i gul, og den her er i rosa. Så vi kan egentlig starte med den rosa. Åpne den. Der er den. Veldig gul. Så går vi over til LED-lysspinneren. Ja, det er bare å ta løs. Hvordan skal du gjøre? Der. Tilbake. Og gullet. Skikkelig kule, så bare går an å skru av dem. Og veldig gule. Så det er de to spinnerne som er boksa. Jeg har to fra før av. Hvor er de? De er her. En gulle. Og en grønne. Jeg har ikke unboxet de. Det er ikke, men ja. Så det var denne videoen. Gjerne en like. Abonner hvis du ikke har gjort det. Klarer vi å nå 20 abonnenter før sommerferien, så er det sykt. Da skal jeg gi bort den her. Hvis du klarer 20 abonnenter før sommerferien. Så vi snakkes. Ha det bra.